område. Åh, damn. Det var en bil som gikk over ende. Kamera, folkens. En henger som blåste over. Dette direkte fra Sotrabroa. Det gikk bra med føreren, tror jeg. Den bilen kastet noe skikkelig. Jeg kjenner broa beveger seg her nå, altså. Jeg får... Skal vi se. Nå blir Sotrabroa ganske sikkert stengt. Jeg må bare ut og høre hvordan det går med han føreren, og så tror jeg skal klare å komme forbi der. Et lite øyeblikk, så jeg tilbake igjen. Ja, jeg så dere han. Det var alt bra med han. Jeg tror jeg skal klare å komme meg forbi her.